Heia! Heia! Han ville ha varme oss på samling i dag, så da måtte han få det. Ikke sant, Lise? Men du, vi tar valgkalksangen i våres først i dag, og vi... Hei og god dag, liten og stor. Hei og god dag, så synger vi i kor. På Løkken barnehage, da har vi det bra. Med sang og lek og moro hver dag. Bom, bom, daddy, daddy, bom, bom, syr. Bom, bom, daddy, daddy, bom, bom, syr. Bom, bom, daddy, daddy, bom, bom, syr. Med sang og lek og moro hver dag. Oh, yeah! Jeg må gjøre det på Oja, for han kan ikke den. Å, det er lurt at han har lært seg sangen, ja. Men også har vi med oss en kasse i dag. Det er mye rart oppi. Her har vi også mange forskjellige leker oppi. Men den liker ikke. Og da skal vi se om vi klarer å komme på en sang til alle de tingene som er oppe i kassen her. Skal du trekke en leke? Hvilken sang kan vi om musa? Hvilken sang kan du om musa? En musa ut på do og datt ned i do. Nei, den skal jeg ikke ta. Vi tar når en liten mus skal ut og gå. Den kan vi. Den er jo sanget på barnehagen da. Når en liten mus skal ut og gå, må den se seg for å passe på. Det er mange her som ønsker å få en deilig liten musestepp. Kanskje blir det deg, kanskje blir det meg, kanskje blir det tralalai. Men du vet jo, vi må si til en Olav at når vi har samlingsstund, så må du sette deg fint i fanget til Lise. Ellers så kan du ikke bli med på samlingsstund, Olav. For det er like som når alle andre ungene er med på samlingsstund på barnehagen nå, så må de sette deg fint på plassen sin. Sant, ja? Men nå kan du få trekke en ny igjen oppi her. Oi, hvordan sang var vi kunne om haren da? En hare var ute og jasa i hagen. Kan han si hagen? Kan ikke. Haren ut i gresset satt og krøk. Er du snill, lille mann, så du ikke hopper. Hare hopp, hare hopp, hare hopp. Nei, Olav. Men du, nå glemte han seg, Olav, så nå tror han Olav må komme hit og sette opp med meg. Han klarte ikke å sette opp fint, han Olav. Kan du trekke en ny leke? Hest? To hester. Kan vi noe sang om hesten da? Ja. Kan du ikke sang om hesten? Nei, jeg ser en ting. Og enda en hest. Og det var masse hester. Hva sang kan du om hesten da, Lise? Ja, hest. Etter kom og skrek, og han var død. Var hesten død? Ja. Det kan bli noe litt trist da. Hæ? Vi kan ta Fola, Fola, Blakken. Fola, Fola, Blakken. Hvor skal du nå igjen? Blakken, skoet, gå til nær. Etter skoet, kom din nær. Hia, hia, Blakken. Og så tar vi den sammen en gang. Fola, Fola, Blakken. Nå er Blakken god og mett. Blakken skal bli god og trett og fola, fola, Blakken. Kan jeg få sitte opp i huset nå? Nei, Olav får mye litt sette rolig på samlingsstund, men så må du sette her da. Jeg vil synge bæsj. Kan du ta en ny en? Oi, hva er det her for da? Hva er det her? Ser dere det for da? Tøffe, tøffe, tog. Ja, det er tog. Da kan vi ta det, ja. Tøffe, tøffe, toget, gjennom berg og mur. Tuter i tunnelen, tute, tute, tut. Stopper på stasjonen, der går Lise av. Tusen takk for turen, den var veldig bra. Den synger, Johanne. Bruker Johanne å synge på barnehagen? Ja.
Det er sikkert bra koselig. Det får jeg to like meg. Liker du da, Johanne? Ja, det tror jeg på at hun gjør. Og du liker Johanne også? Ja. Ja. Skal du trekke en ny leke? Åh, nei! Hvem er det her? Han var med oss på samlingsstunden i går. Ja! Det var han, den Bjørnis! Kanskje han også vil hjelpe meg? Kan oss Bjørnis-sangen, er du da? Bjørnis! Hei, hei, vil du møte brandbamsen Bjørnis? Jo, på meg! Lille, søte, tøffe, røffe, brandbamsen Bjørnis, det er meg. Er på vei, her kommer jeg. Det kunne vi. Nei. Ser dere det her? Tiger. En tiger. Kan vi noe sang om en tiger da? Jeg kom på en. En tiger er for diger, og en flodhest er for brei. En mus er for lita, og en løve er ikke grei. Vi har ikke nok vann til å kjøpe en sel. Vet dere hva vi gjør? Kjøper sukker! Kjøper en! Kamel! Ja! Vi sitter her og rider på kamelen Klara. Da må vi nok være omtrent midt i Sahara. Oraka, bora, bora, oraka, bora, bora, oraka, bora, bora. Ja da, ja da, ja da. Olav! Hei! Ville du bli med på samlingsstund i dag, og du, Grappes? Kanskje vi skal sønge en sang? Kanskje vi skal sønge en sang om Grappes? Satt to katter på et bord, kviri, viri, vitt, bom, bom. Den ene på den andre glor, kviri, viri, vitt, bom, bom. Skal vi ikke krabbe ned igjen, kviri, viri, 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 vitt, bom, bom. Så krabbet begge ned igjen, kviri, viri, vitt, bom, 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 bom. Hæ? Synes du det var så artig å være med å vise deg frem til barnehagen, du da? Men nå vil vi sønge en sang til deg. Åh! Åh! Du er bilde og fyrst, ja. Du må ødelegge slottet og reis. Oi, nei, men hvordan dyr er det her da? Er det en rær? Ja, det er det! Kan du ikke sange gjennom rikken da? Men du, Lise, vi må sønge samtidig. Lise har vært litt tøysehumør i dag, tror jeg. Rikken hjem! Mikkel Rev satt og skrev på ei lita tavle. Tavla sprakk, Mikkel skvatt opp i pappas flosshatt. Ja, finner du noe annet? Å, en bil! Kan du noe sang om en bil, da? Det er en akvibil! Ja, det er det, men den sangen kan i hvert fall ikke jeg. Lilla kvin, bum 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 bum. Men jeg kan humpetitten humpetatten. Humpetitten humpetatten humpetitten, ja. Humpetitten humpetatten. Nei, men nå husket jeg på den, eller ja da? Humpetitten humpetatten humpetatten humpetitten. Ja, nå har han Per fått det slik som han vil. I jakke og bukse, og nå kjører han bil. Og veien er humpete, hei hvor det går. Det humper og dumper i ruta vår. Og humpetitten, humpetatten, humpetutten, teia. Røker ruta kommer ifra, stumper opp og heia. Hold deg i stol, Carmen, lek du er med. Og dermed så humper vi opp og ned. Vi humper opp og ned. Vi humper opp, vi humper ned. Vi humper opp, vi humper ned. Bare en. En klokkhus da. Du må ikke rive ned slottet vårt. Jeg tullba lenger opp i siden av deg, sa. Her. Hvem er det her? Ole Brom. Det her er en Ole Brom. Kan vi sange noe om han da? Her kan jeg. Her kommer Ole Brom. En liten bjørn i skogen. Tra-la-la-la-la-bom. Jeg heter Ole Brom. Dette er en liten bjørnevise. Nå tror jeg at jeg må snart finne noe å spise. Her kommer Ole Brom.
En liten bjørn i skogen, tralalalalabom. Jeg heter Ole Brom. Oh, hva det her da? Det bjørn. Den har vi, så vi har sang om katta. Vi sang til en gråpys i stedet, vi. Men da tror jeg at denne bjørn må legge seg og sove i handen min, så søng dere åt den. Bjørnen sover, i sitt lune hi. Den er ikke farlig, bare mangovali. Men man kan jo aldri være trygg. Det er mye mus. Er han oppi her også? Men, kan du sange noe mye mus da? Mye mus, han er din bøn. Mye mus, bodde i et hus, hadde boller og brus. Men så kom det en pus, og han sa hava, hava, hava. Nei. Det som du tok i sted. Å, det er ku. Kua mi takket deg, meg i mye like meg. Var en dag til kyrkje, dikke meg gratis så søt. Mø. Her. Nei, det var samme. Det er en sau. Hva sang kan du om sauen da? Det er en drage. Hva sang kan du om sauen? Ba, ba, lille lam, har du noe gull? Ja, kjære barn, jeg har kroppen full. Søndagsklær til far, og søndagsklær til mor. Og to par strømper til bitte lille bror. Oi, en båt! Den er med sånn! Ja, sjørøverbåt. Det er det. Jeg tror ikke de klarer å se at det er sjørøvermerket på den. Men vi må synge en sang om det. Ro, ro, ro din båt. Ta din åre fart. Vuggene over Kattegat. Men grisen, sjokoladeshale han her. Gris? Den er krølla. Da må vi synge en krølletale. Krølletale. Vi begynner samtidig. Med krølletale og nesevis, i bingen springer en gris. I søla den ruller seg rundt. Og tramper med alle de fire små beina i maten sin. Til store min, og fysj, fysj av meg for en gris du er. Har du enda mer oppe her? Oi, tre fisker. Bob, bob, dei, dei, bob, bob, sup. Bob, bob. Vent, nå skal vi sønne. Sangen om de tre små fisk. Har du hørt historien om de tre små fisk, som endte sine dager i en fiskehandlerdisk? Og de svømte rundt, for deres mor hadde sagt at svømming var sunt. Og bob, bob, daddy, daddy, bob, bob, su. Bob, bob, daddy, daddy, bob, bob, su. Bob, bob, daddy, daddy, bob, bob, su. For deres mor hadde sagt at svømming var sunt. Ja! Oh, yeah. Ja, oh, yeah. Vet dere, den sangen var jo like en som den morgensangen vår. Ja! Nei, der var det en pip, pip. En fugger. Hvilken sang skal vi sunne på fuggeren? Ja, det er Olav. Ja, han ble så trøtt, han måtte legge seg kvis. Jeg må vakke. Nei, det er lett noe, for da ble det stilt her når han la seg. Så han må få ligge og sove i fred. Hallo, hvorfor snakker dere? Nei, se her. Det er fuggeren. Nå må vi synge sangen til fuggeren.
Alle fugler små de er, kommer nå tilbake. Gjøk og sissi, tross og skjær, synger alle dager. Lerka jubler høyt i sky, ringer våren inn på ny. Frost og sneen. Kjentes ut som jeg fikk et rusk i halsen. Frost og sne, de måtte fri. Her er sol og glede. Jeg visste ikke at du gjorde sånn det. Fikk nesten et rusk i halsen når jeg sang. Da må du gjøre sånn. Da må du gjøre sånn. Host inn i albumen. Men da... Hoster ikke med sammen. Men da må vi... Vi vil jo fortelle om et eventyr i dag. Vil du fortelle hva eventyret heter? Det er prinsessoppa. Ja, prinsessoppa erten vil vi vise dere i dag. Ja. Det blir kjempeartig. Da må vi gjøre det her. Det er det slottet vårt. Det var en gang en prins. Han ville ha seg prinsesse, men det skulle være en ordentlig prinsesse. Så riste han hele verden rundt for å finne slik en. Men alle stjern var det noe i veien. Prinsessa var det noe. Men om de var ordentlig prinsessa, kunne han ikke finne ut av. Altid var det noe som ikke var helt riktig. Så kom han da hjem igjen. Og var så bedrøvet. For han ville så gjerne ha en virkelig prinsesse. En aften, da det ble fryktelig vær, det lynet, det tornet og regnet pøsa ned. Det var ganske så forskrekkelig. Så banket det på byens port, og den gamle kongen gikk for å låse opp. Der var det en prinsesse som stod utenfor. Men gud, hvor hun så ut av regnet og det stygge været. Vannet rant ned over håret hennes og hennes klær. Og det rant ned i nasen og skoene og ut av hæren. Og så sa hun at hun var en virkelig prinsesse. Ja, det skal vi nok få vette, tenkte den gamle dronninga. Men hun sa ikke noe, gikk inn i sovekammeret, tok alle sengklærne av og la en ert på bunnen av senga. Deretter tok hun 20 madrasser og la dem på ertene. Og så enda 20 edderduna opp på madrassen. Og morgen spurte han om hun måtte sove godt. Og rett og slett forskrekkelig, sa prinsessa. Jeg har nesten ikke lukket mine øyne hele natt. Gud vet hva som har vært i senga mi. Jeg ligger på noe hardt, så jeg er ganske brun og blå over hele kroppen. Det er ganske forskrekkelig. Så kunne han se at det var en ordentlig prinsesse. Da hun gjennom de 20 madrassene og de 20 edderdunstynene hadde merket erta. Så ømskinnet kunne ingen være uten å være en virkelig prinsesse. Prinsen tok da hun til sin kone, for nå visste han at han hadde en ordentlig prinsesse. Og erten kom på kunstkammeret, hvor den enda er, så dersom ingen har tatt den. Snipp, snapp, snute, så var det hele turet. Tusen takk for at dere ville komme og se på oss i dag. Nå avslutter vi samlingsstunden vår med at Nami leser en fortelling. Fortsetter på boka til dere. Det blir spennende. Hei alle sammen! Nå skal vi høre videre hvordan det går med Garman. Garman klatret opp i plommetreet og hører hvordan tantene skryter av den bugnende hagen. Det slår hendene sammen. Snakker i munnen på hverandre og virrer som bier fra blomst til blomst. Du har sannelig grønne fingre, sier det til Garmans mamma. Og pappa sier at nå får du roser i kinnene også. Oksene snakker så rart. Blomster har navn som gamle damer, tenker Garman, mens han hører på tantene. Gladioler, lobelia, georgine, krysantemum. Tagetes og petunia, sier det. I høst skal Garman og pappa lage et herbarium.
ingen av tennene til Garman løse. Skolen begynner i morgen. Nå haster det. Hver kveld i hele sommer har Garman kjent etter foran speilet. Hanne og Johanne har mistet 4 tenner hver. Det skal også begynne i første klasse. Tvillinger kan alt som Garman ikke tør. Sykle, balansere på gjære og dukke hodet under vann. Dessuten kan de allerede lese og stave rabarbra både forlengs og baklengs. Garman kjenner på fortennene igjen. Men det sitter som støpt, samme hvor mye han rikker på det. Tantene har mistet alle tennene sine. Derfor har de ikke biss. Garman sniker seg helt inntil for å se når tantene sitter og sover i stolene sine etter middagen. Tante Rutt og tante Augusta har lagt tennene i hvert sitt glass med vann. Men tante Borghild har bare løsnet litt på gebisset. Hver gang hun puster, så beveger tennene seg frem og tilbake. Borghild har mange rynker og lange, hvite hår på haken. Garman tenker at rynkene ligner åringene på et tre. Han lar pekefingeren følge en blodåre i den tynne, hvite huden på hånden hennes. Det blinde leser med fingrene, tenker Garman, og lukker øynene. Huden føles som tynt papir. Tante Borghild våkner brått og fester tennene. Har du vært barn noen gang, spør Garman. Tante Borghild tenker seg lenge om. Øyenstikker stanser i lufta. Så smiler hun og sier, ja, for 150 år siden, og ler så puppene rister. Skal du dø snart, spør Garman. Tante Borghild ser opp på greinene på epletreet. Ja, det er nok ikke så lenge til, hun retter på kjolen. Da skal jeg ta på lebestift og pynte meg i penkjolen og reise over himmelen i Karlsvogna. Jeg kommer til en stor port. Jeg skal gå gjennom porten og spasere inn i en hage som er like fin som denne, bare enda større. Gruer du deg? Tante Borghild nikker sakte. Hun tar opp en børste fra veska og kjemmer det sølvgrå håret som skinner i sola. Ja, Garman, jeg gruer meg til å reise fra deg. Men det skal bli spennende med den store hagen. Tante Rutt er det neste som våkner. Hva gruer det til, spør Garman. Til den lange vinteren, svarer tante Rutt. Alle gamle damer gruer seg til vinteren, til kalde og mørke kvelder og brøytebiler og snømåking og glatte fortau og stabber rundt med ispigger under kalosjene og skyver rullatoren gjennom snøen. Så rart at noen gruer seg til vinteren under gaten og tenker på snøhulen han skal bygge og akebakken i parken og varm kakao med krem. Sånn. Da tenker jeg at jeg stopper der og så leser litt mer for dere i morgen. Ha det bra!